For det var en avgjørende faktor for meg når jeg skulle ha maskin, at du må gjerne ha råd til å gjøre noe med det. Ryker det en beltemotor, en svingmotor eller selve motoren, hva koster det? Er det sant at jeg må si til kunden at sorry, det røyk beltemotoren, så det røyk påskaturen i år? Delene på Nante er jo så billige at det er surt å kjøpe noe nytt, men jeg merker, det går ikke utover noe til meg. Det er såpass billig at det klarer meg. Han er den Nante og er en gravemaskin. Han er liten og rød, med blank og fin. Han har belter og svinger seg rundt i ring. Han heter Nante og er en gravemaskin. Se, her har jeg gravt opp hele pleien. Så har jeg drenert hele veien fra der du står. Og så koblet til avløpet der og der. Så jeg har gått vel 2 meter ned. Her har vi skiftet alle kloakkene fra utsiden å gjøre der, og så helt inn til huset. Og da gravte vi oss mest 2,5 meter ned, med tien, ned til tien. Så det var djupt. Det var så bare toppen av maskinen. Alt dette, det var ikke likt det som sto, men alt rev jeg, og så bygde jeg opp på nye, for det seig. Alt seig sunt, frøy sunt, så ble det sprengt av frostet. Det var litt kjekkere når møblene sto her da. Da er disse steinene her, og jeg har funnet ned i bakken her, når jeg har drenert. Alt i sammen. Folk som bruker de som meg, som hobbybruk, eller driver et firma som skal ha en maskin tilgjengelig nå og da. Da vil jeg virkelig anbefale Nante, for det betyr mye at du skal ikke gå ut over økonomien til familien når maskinen dette sånt. Det er viktig.